Dette er gutta. Jeg skal sprute på puppen. Det går for meg. Det går for meg. Jeg skal sprute på puppen. Ja, hallo folkens. Jeg driver fortsatt med litt sånn multitasking. Nå driver jeg og oversetter porno til Bjørn Tore Olsen til trøndelagsk. Til det trøndelagske publikum, fordi at han, Bjørn Tore Olsen, har fått for seg at folk er så jævla kåte og virile der oppe. Det vet sikkert Penny veldig mye om, for å si det sånn, som holder seg der oppe. Men uansett, folkens, dette er sending nummer 43 av Gutter på gulvet i 2024. Denne gangen er det meg, Anders Skoglund, som ønsker deg hjertelig velkommen til Gutter på gulvet. Og det blir en trekant denne gangen. Med meg, Anders Skoglund, Pernille og Jukke. Og først til deg, Pernille. Hallo igjen, går det fint? Alt bra, hei hei. Går jo akkurat som det går til vanlig, det. Glatt. Glatt? Glatt, ja. Glatt. Glatt barbert, eller? Ja, glatt og glattbergbert, altså glatt uansett. Litt skuffet over kinksene i Trøndelag for tiden. Ganske stille der, men ellers er det bare glatt. Tar du deg bry med å barbere anus? Ja, altså det spørs litt om man er veldig der. Men hvis det er sånne folk som hadde paya sikkert sånn 30.000 for anal, så hadde jeg sikkert gjort det, ass. For da, jeg føler at de som er på anal, de er litt sånn der, de skal ha en superglatt, ikke noe dun anal. Mm. Og jeg vil ikke ha lugging. Nei, det høres litt sånn ubehagelig ut, ja, for å si det sånn. Nei, ja, skjønner. Nei. Men nei, du er jo en av få som har faktisk fagbrev i buttplug. Altså, det er jo rart, altså, sier litt da, altså nå skal de legge ned en haug med skoler på, der i innlandet, skoler og skoleplasser og sånne ting, men den der buttplug-linjen i Lom, nei, den skal de beholde. Altså, jeg synes det er, for en prioritering, spør du meg. Ja, men altså, du så det på han hele duden. Han så ut som en sånn pegger. Han der, han ølmannen holdt jeg på å si, han der som sto og skulle forsvare dette her. Han så ut som en sånn person som kunne kledde seg opp i latex og bli tatt bakfra. Ølmannen? Hva sa han? Ølmannen? Ja, men det var sånn der, du ser at han drikker for mye på mandager. Og det er ikke noe problem med det. Altså, jeg har jo litt sånn der lov for sånne folk, men bare ikke akkurat han. Ja, altså, du mener han ordføren i Lom? Ja, er det han som er, han ser så rufset ut, han igjen som stod forsvart dette her. Det var en sånn der liten ung pike som egentlig var veldig begavet når du stod og snakket mot han. Og liksom bare, hadde du latt barna dine liksom oppleve dette her? Og han bare stod der bare, den alkoholskilen i og bare, nei, jeg vet ikke hva du mener, jeg, og så greide han ikke helt. Ja, han var det. Ja, det var han der ordføren som sa han ba journalister om å grave opp mest mulig drit om de der på fylkestinget i innlandet, så og han, nei, nå var det krig, han skulle ta alle, og det var bare helt, og så når det der vedtaket var klart, så sto han liksom sånn, det var så jævlig griset den, og han der gamle mannen stod der sånn, jeg må trøste disse unge pikene, så jeg er så lei seg skuffet, og så kan få en klem hos meg, jeg skal opprette kriseteam. Jeg har sett krisestab, der i krisestaben er kjellestua mi hjemme, jeg har masse tørkerull og kondomer. Nei, det var nesten litt sånn, jeg synes det var helt i overkant
spesielt, for å si det veldig forsiktig. Men litt videre til altså igjen, nå skal du ha skryt igjen, Jokke, for at du klarer å holde kjeft. Det er sagt før, det er jo helt utrolig. Altså, det er jo, de fleste sørlendinger må du dra alt mulig ut av. Men jeg er jo østlending. Ja, jeg vet jo det. Men folk, jeg er jo fra Innlandet. Og nå har vi snakket om min sak som egentlig ble nedstemt, og så har jeg til og med vært stille. Men det er jo ikke til å stikke under en stol at Innlandet, det, altså det er bare minelegge hele greia, sende alle til Oslo, Bergen og Trondheim, og så bare la det være. For det eneste som er verdt noe der er Skau. Og fuck det stedet der. Legg det ned. Altså, jeg har vært på i Lom. Jeg må si fucking sjokkert over at de faen meg har egen videregående skole i Lom. Hallo? Hvor i Vestland tror du det er skole sånn som på Innlandet? Det er jo ikke noe sted det. Nei. I Rogaland, i Agder, Møre og Romsdal, i Trøndelag. Det er jo ikke skoler på sånne steder der, og det er jo sånne bygder der. Ja, det er jo... Opp i Troms og Finnmark, ja, der kan det på en måte forsvares litt. For det har jo en strategisk verdi at folk bor ute i skauen der. Eller opp på vidda, da, som det ofte er. Men det er jo ikke noen andre steder hvor man driver med sånn... Altså, du kan jo ikke ha en skole bare for at det er hyggelig. Nei, men altså, det er jo... Altså, skal jeg være på at det bor... Altså, det bor sikkert like mange i Lom som det bor i borettslaget mitt her, liksom, i Åsane, i Bergen. Ja. Det er jo som om vi skulle krevd å ha både barneskole og ungdomsskole og videregående med masse forskjellige linjer. Altså, så eget sånn greie innenfor 500 meter i det lille området vårt, liksom. Vi har to barneskoler, det er sant. Ja, sant. Så det er liksom sånn, ok, og det skal ikke bli alt for seriøst, men sentralisering, det er en tyngdekraft, og det har ingenting med norsk politikk å gjøre, det er en internasjonal trend. Og hvis du skal redde de der videregående linjene i Innlandet, da må du bli kreativ, du må starte sånn fluffa-linjen og kømskjøtt-linjen og DP-linjen og sprutelinjen og sånne forskjellige linjer, da kan du faktisk gjøre kanskje distrikts-Norge litt men jeg synes, hva er det der fucking greia i Norge med at det der Innlandet skal få så jævla mye oppmerksomhet hele tiden? Jeg skjønner det ikke. Du har jo en finansminister og en justisminister derfra, da. Det hjelper jo ofte det når justisministeren begynner å kalle det for prostitusjon, som delvis er som faktisk er straffbart å kjøpe seg, men uten at det er noe fordømmende for deg, Penny, men det er jo sånn sexhjelpsloven og hallikparagrafen og alt det fanskapet der, så er jo faen nesten ikke lov, og så går justisministeren og kaller fylkesordføreren i Hedmark for prostituert, fordi at hennes egen partileder, som er finansminister, ikke har giddet å gi det jævla fylket nok penger til å ha den skolen åpen. Og så sutter de kidsa over at de har så lang vei på skolen. Hold kjeft da! Ja. Det er kids i Bergen, Trondheim, Kristiansand, Oslo, som har dobbelt så lang skolevei hver dag. Selv om de bor midt i en fucking gigantby, så drar de dritlangt hver dag. Og så skal de sutte der oppe i Lom, fordi at de får kjøre buss og se på skogen. Nei, hold kjeft da. Gå hjem. Hjem og sokke kua, sa vi i gamle dager. Det er ikke lov lenger det da, men vi sa det i gamle dager på Vålinga-kamp. Ja, men altså det er sånn, kanskje det heller da. Altså, jeg tenker, hvis jeg har begynt med flere sånne sex- og pornolinjer på videregående, sant? Og så kunne du fått sånn Norges pornohøyskole på Hamar eller noe sånt. Bygge opp et fagmiljø over hele Innlandet. Som hadde sånn inn og utlandet. Det er jo helt logisk at den høyskolen skal ligge i. Så kan Penny bli sånn gjestprofessor og dosent. Sånn bøttpløgg og sånne ting. Hæ? Penny kan være dosent. Det er på en måte professor som ikke har PhD. Det er dosent. Ja. Sånn som Ellen Ørjasæter, hun er dosent. Ja. Fordi hun har ikke doktorgrad. Men hun er professor, og da er hun ikke professor, da er hun dosent. Dosent.
Tenk å skulle, ja. Tenk å skulle forsvare doktorgraden sin, så møter du liksom Penny liksom, som dosent. Ja, jeg skal jo... Linda har skrevet doktorgrad om doktorgradsoppgave om flytende sperm. Sånn, man møter mye sånn kritiske spørsmål. Og, ja, det hadde jo vært nydelig da. Det, ja, da har du satt opp Riksdagen på kartet. Mm. Ja, bare det viktigste da, for å starte sånn der skolen, er at man da må ramme inn denne skolen her med 20 meter høye gjærer, for hvis ikke kommer det til å stå hjemliser utenfor og stå runke bak trær. Ja, det er det som er et problem på, sånn, i bygde Norge, at folk ikke vant til sånne ting. Så også, sånn, ja. Mm. Og så har egentlig, jeg skjønner ikke, det er en sånn rar ting da med folk som sliter litt med mobilitet, som er veldig kåt av seg, som har små peniser, no hate. Men noen enkelte av de som ikke greier å rekke seg foran, de har en sånn der ting for å spørre folk på nakentid.no om, hei, er det noen som kan komme og shave meg? Kanskje vi må ha shave-linje også? Å, oh, herregud. Ja. Det jeg var hos fotpleier i dag. Ja, fordi at jeg er ikke så veldig flink med å file tærne mine og sånn for hard hud om sommeren. Er du ikke det? Nei, jeg er ikke det. Jeg er veldig mann der. Og så skulle egentlig min samboer, Annabeth, hun skulle jo egentlig fikse det her på onsdag. Mm. Men det ble til at hun bestilte time hos meg i dag. Ja. Etter å ha tatt av meg sokken, så tok jeg bare opp mobilen, og så fikk jeg beskjed om at jeg skulle være med til byen klokka 3 i dag. Så. Og ja. Men det var veldig hyggelig. Men da tenker jeg liksom sånn, hun dama som jeg hadde som fotpleier, hun var veldig, veldig serviceinnstilt, nesten sånn stereotypien, altså, veldig bli sånn Asian girl, som bare er snill og hyggelig og gjør akkurat det hun skal. Og så tenker jeg, så weird det må være å gå på sånn salong og bli voksa, tenkte jeg. For nå satt jeg liksom der bare med føttene, og jeg syntes det var liksom kleint, for hun fortalte jo om det som om det var liksom gøy. Så tenker jeg, ok, så hvis du kommer og blir voksa på en sånn salong, og så får du en så engasjert sånn behandler, det må jo være jævla weird. Men, fikk du happy ending? Nei, men jeg fikk ikke på skuldra. Du fikk happy ending på skulderen? Ja, jeg fikk sånn tre klapp på skulderen. Ah, ja. For jeg er veldig kilen på beina, men det hadde ikke vært noe problem. Så det hadde gått helt fint, så da fikk jeg liksom klapp på skulderen. Sånn. Altså, å kalle det seksuelt er å overdrive, sensuelt kanskje litt sånn liten. Det var mer sånn, hei, det var hyggelig, du var flink gutt. Det var sånn typ, når du var 6 år og fikk kjærlighet hos tannlegen med full av sokker etter at du ikke hadde hull opplegg. Nei, ikke for å på si holde oppe sånn fordommer, men favorittporno-skuespilleren til Trond Tveiten, det er jo Aisha Carrera. Eller var i hvert fall det i gamle dager. Og det virker jo som den teorien om at de er veldig trange stemmer, da. For det ser på de pornofilmer hun har spilt inn, så de klarer jo bare å pule henne i 2,5 sekunder, og så spruter de liksom. Det er jo, jeg merket det, de pornoscenene med hun og andre sånne, en del av noen sånne asiatiske pornostjerner, de er mye kortere enn andre pornofilmer, for å si det sånn. Ja, så det er kanskje noe i det der, at dette er kanskje litt fordommer, men at det er trangere fitter, større kuker, og, nei, mindre kuker, og når det blir trang fitter og stor kuk, så blir det mye på en gang for mange. Holdt jeg på å si, kanskje det er det jeg fikk fra bestefaren min. Det hørtes veldig feil ut. Du fikk fra bestefaren? Ja, du fikk trang fitter, bestefaren, er det du prøver å si? Det hørtes veldig sykt ut, ja.
De 7% eller hva jeg Asian, det drangefitta. Det. Ja, og ja, du har fått liksom akkurat der i den. Ja, der. Akkurat der, ja. Ja, har du 7%? Hvordan vet du det? At du har 7% asiatisk? Jeg vet ikke hva prosenten der, men bestefaren min var finsk amerikaner. Så... Aha. Ja. Ja, men da, da var du heldig da. Tenk hvis du hadde fått liksom sånn... overaktive svettekjertler under armen eller et eller annet. Men nei, du fikk trang fitt i stedet for. Den skal du være glad for. Ja, det, har du... når du drev å snakke om fotterapeuter nå, og plutselig over til porno og sånt, for mora mi, mora mi var jo fotterapeut. Aha. Ja. Ja. Det ligger i familien hele tiden der. Det ligger i familien. Ja, nei, men, men nei, da har du... tross alt, altså, sant? Det er jo som å være, ha samisk blod i årene, men nei, jeg ble ikke veldig lav, jeg fikk jævlig stor kuk i stedet for. Altså, da har du jo livet landet med smørsiden opphold på å si. Men det er jo noe galt med samisk blod. Jeg har jo samisk blod. Nei, jeg liker samer, jeg bare tuller, sant? Jeg elsker samer, jeg synes de er kjempemorsomme. Men det som er jævlig gøy med meg, det er at jeg har jo litt sånn sameblod, og litt sånn fra Lena og innlandet, hvor de ikke har skole lenger da. De hadde ikke det da heller, for så vidt. Men han, en av oldefaren min, han var jo krigsforbryter, han, så han reiste jo opp og tente på Finnmark for tyskerne. Han var sånn SS-general, eller ikke general, han var bare sånn befalanslag. Men han var jo faktisk sånn at når han kom hjem til Tyskland, så ble han ble skutt. Han var ikke noe hyggelig. Han hadde drevet en sånn fangeleir oppe i innlandet, og så drev han torturert noen sånn sovjetiske krigsfanger og jugoslaver. Og sånt. Det var en slags sånn innlandets mengele, kanskje. Ja. Men og samme. Så det er litt sånn kult at man kan på en måte, man kan på en måte stamme fra både samer, som da ikke hadde noe sted å bo, fordi at den andre... delen av slekta min, han kom og tente på. Det er litt jobbig alt. Ja. Men apropos tente på, bare før vi begynner, så må jeg bare få si noe. I dag har det jo vært kjempe oppmerksomhet rundt den fantastiske rusreformen til regjeringen, som egentlig ikke er noen ting som helst. Og 23.30 i dag så kommer det en sak på TV2-nyhetene på nett, hvor justisminister Emilie Kokainmel er og tester politiets nye varmesøkende dronekamera. Ja, vel. Jeg har ikke hatt det før. Altså, men da, varmesøkende dronekamera. Men, nei, det, ja. Apropos det, så, og asiatere, så har jeg døpt nå Mel Jong-un og Vestre Jong-dum. Ja. Så, faktisk, jeg beklager for å si det, men jeg måtte bare dra det frem, altså, hva i all verden. Jeg må jo trekke frem en kul ting som trauste tollvesen har gjort. Det er jo at de har, for en del år tilbake hadde en sånn kampanje mot kokainsmugling. Og på Lemegjellet så var den der hvorfor vil du ha i nesa det andre har hatt i rumpa? Det er jo faen meg helt genialt. Husker det hang sånne plakater en stund, men bilder av kokain, og sånn, hvorfor vil du ha en nese eller andre i rommet? Bortsett fra det at hvis du trener en narkotikahund på kokain, da, og så pakker du inn det kokainet i koffeinpulver, så klarer ikke bikkja å lukte forskjell, men han vil jo markere det. Ja, så det er, har jo faktisk vært en sånn, det var jo en periode der hvor tolletaten var veldig opptatt av koffein, nei, kokain, så var det jo sånn ofte sånn, jeg har vært med på det, så kjøpte vi liksom en sånn pose med sånn kilo koffeinpulver på vei hjem fra Amsterdam, som vi bare la i kofferten, og de der tollerne, de gikk jo helt i fist, liksom, de trodde jo de hadde liksom tatt selveste Pablo Escobar, og så drar de opp den der, maskinen sin, og er så stolt, ikke sant, nå skal jeg ta det, jeg har fanget deg på ferske flekken, og så legger jeg litt pulver i den, og så, koffeinpulver, ja, det er lovlig, det er gitt. Unnskyld, du får gå, du. Ja,
Nei, men altså, tenk liksom sånn han byråkraten i tollvesenet så, så sånn ja, nå skal vi ha en kampanje så ungdommen liker. Nå skal vi ha litt frisk smak her. Så, så. Hvorfor å ha i nasen det andre at de rumpa? Akkurat det der tollvesenet, det var faktisk jævla kult. Det skal ha egen plakat og kampanje. Det er fantastisk. Det hadde funket jævlig dårlig på nakenprat, da hadde folk gått rett på. Ja. Ja, det hadde jo blitt auksjon med hvem som hadde bydd mest for å få spise. Ja. Det er jo ass to mouth, ja. Det hadde jo vært... jeg har ikke hørt om ass to nose før, men ass to mouth er jo ganske velkjent fenomen, vil jeg påstå. Den eneste dama jeg har dumpa i mitt liv, altså, og da mener vi sånn, jeg har sagt, jeg vil ikke ha deg lenger, gå vekk. Altså, det har vært en del dager jeg har på en måte skjøvet vekk med litt sånn kreative metoder for å slippe å si akkurat det, for det er ikke så gøy. Det eneste jeg faktisk har fuck off, dra til helvete, ekle bitch. Det var jeg som spurte mens han liksom sto der i doggy på toeren, og hun sa bare, du, jeg vil ha kjeften her da. Og da bare, nei. Jeg hadde... Veldig mange år siden, over 20 år siden, så hadde jeg et kort forhold til en dame som drev med fekting. Sånn konkurransefekting, ja. Hun var veldig sånn streit flink student, men jeg oppdaget jo at hun var ganske drøy i sengen, for å si det sånn. Hun hadde en sånn kink, blant annet. Altså, så gikk jo på, mens vi hadde sex, så... Jeg trodde at jeg skulle kjøre tuppen av den korden, da. For de kordene er ikke spisse, sant? De er butte, sant? De skal ikke stikke. Det er bare sånn markering når de fekter. Men hun ville da, at mens jeg hadde sex, at jeg skulle kjøre den tuppen av korden opp i ræven på henne. Yes. Det likte hun da. Sword me, baby. og helst så langt opp som mulig. Og så fortalte hun meg da en gang at hun, etter vi hadde liksom gjort det da, hun red meg, og jeg måtte kjøre denne korden opp i toeren på henne samtidig, og det gikk for henne noe sånn sinnssykt. Og så dagen etterpå så skulle hun i en konkurranse med, så fektekonkurranse, det var sånn studentfektelag da. Og da hadde da, hun fektet mot sin bittreste motstander da, med den korden uten å vaske den først. Så hun synes det var veldig stas å slå den konkurrenten sin med en korde som hun hadde hatt oppe sin egen anus. Og så fortalte hun meg da etterpå at hun hadde... Da sa jeg at ja, jeg kan være ganske drøy, men det der det var litt i overkant, faktisk. Så, det der... Det er kink. Ja, men hennes perfekte match må være sånne som bruker penisstaver. Ja. For det er også kink. Ja. Nei, dette var mange år siden. Det var før sånn sexleketøy var så utbredt som det er i dag. Så det var på den tiden man i større grad brukte det man hadde for hånden, for å si det sånn. Ja. Men ok, uansett, før vi går videre bare si et par ting faen meg godeste æres den som æres spør Paul Di'Anjo, tidligere vokalist i Iron Maiden, døde faktisk denne uken Signe verdig til minne han var jo vokalist vel før Bruce Dickinson i Iron Maiden og stå var han tilbake en stund, og så kom Bruce Dickinson tilbake igjen da. Nei, men triste greier, altså. Jeg er jo svoren Maiden-fan, og Afraid to Shoot Strangers var jo en sang som Paul Di'Anjo hadde vokal på når han var i Iron Maiden. Så han har jo selvfølgelig vært veldig sentral i hard rock-miljøet i mange av det, så hvil i fred, kjære gode mann.
Og, ja, og så Hans Rotmo, som var, var da en, hva skal vi kalle det? Altså, han var jo en, han var jo en legendarisk liksom, visesanger i det norske AKP-miljøet. Veldig godt beskrevet i gymnaslærer Pedersen, faktisk. Han var jo på en måte den store kunstneriske helten i, i liksom verdenskommunismen da, på 70-tallet. Ja. Den trodde jo fortsatt på det den da. Og så endte han jo opp som islamofob og mente at det skulle bli forbudt med muslimer i Verdal. Men så slapp han å bli mer enn 75 da. Men han, han må jo ville i fred han også. Det er trist, og, er det trist når folk dør av kreft uansett om de er islamofob eller ikke. Nei, men ja, ja. Nei, så du sier, altså, fyren har enten, altså, var jo, har aldri hatt noe sympati for mannen som politisk sett i det hele tatt, men for all del, han var jo sentral i norsk musikkmiljø, for all del i mange år, selv om det rablet totalt for mannen de siste årene han ble, ja, så du sier, en ting er jo på en måte, kalibrere synet sitt på ting, men å gå fra å være blodrød sosialist og bli islamofob, det er jo ja, ganske spesielt for å si det sånn. Men for all del, hvil i fred du og gode Rotmo, for all del, bare så det er sagt. Men, vi går litt videre på sakslisten. Det har blitt veldig vanlig at kommuner får sånne der dagsturhytter som ja, sånn relativt lett tilgjengelige turhytter så barnefamilier kan gå til og drikke kaffe og kakao og sånne ting. Men, altså i Sauda, som da er ja, nord i Rogaland, der har de rett og slett kalt dagsturhytten sin for Ørnerede. Og de synes de er sjokkert over at, over at det er blitt koblet til Hitler. Det er så rart. Det er så hallo, hva som skjer i distrikts-Norge? Sånn, åh, vi kobles dem mot Hitler? Nei, det er uhørt. Hva trodde du kom til å skje, liksom? Fantastisk. Ja. Er det sånn, Sofie Lytte, vet du hva, vi bare kaller den for Ørnehytta vi, så ser vi hva folk sier, og så får vi litt sånn likes og views. Og så tar vi det bort etterpå og later som ingenting. Ja, nå, jeg må innrømme at dette er en sak hvor jeg har tatt feil. For jeg har jo tidligere reagert litt på det at Språkrådet liksom går inn og maser om hva disse hyttene her på, i Agder heter. Da. For her har de jo kalt noe for skredderhytta. For det var hvis en skredder som bodde oppe i den skråningen der hvor de har bygget skredderhytta. Det likte ikke Språkrådet, da, for det stedet heter steget til noe annet. Men jeg skjønner jo at nå, jeg har tatt feil her. Altså, man kan ikke overlate dette her til kommuner. For når man klarer å kalle det for Ørnerede, så har man på en måte da har man mistet et par ting på veien. Og det var sånn at når de allierte styrkene etter hvert okkuperte Tyskland, så var det veldig mye av de nazibyggene som de ikke sprengte. Ja. Det første bygget de faktisk gikk, og de dro dit kun for å sprenge det. Det var ikke noe strategisk viktig sted i hele tatt. Det var bare midt langt faen oppe på fjellet. Det var helt uvesentlig, i noen som helst betydning. Men fordi det var et symbol som var globalt kjent fra sånn cirka 1936, som het Ørnerede, som var liksom Hitlers hideout, så var det liksom det skulle ned. Og, ja. Så, og det var jo en prosess, det skal jeg ikke gå så langt inn på det, men det var artillerikanoner, liksom. Det var ikke opp med ingeniørtropper, det var artillerikanoner. Det skulle bare ned. Og så kaller du det på Ørnerede i Sauda. Ja, det. Sånn cirka 15 kilometer fra Jøssingfjorden. Det er sterkt, ass. Ja, jeg har faktisk vært på Ørnerede i Sør-Tyskland, helt på det er vel på grensen til Østerrike, mener jeg, ja. Ja. Og, ja, det var jo sånn, jeg skulle,
det stod jo til forfalls i mange år etter krigen, men så fikk tyskerne for seg at de måtte ta vare på det ørneredet, for liksom sånn skrekk og advarsel og fortelle historien og sånne ting. Veldig flott turområde for så vidt oppi fjellet der, men det var sånn, de hadde en sånn gigantisk heis som du kan ta opp til det ørneredet da. Sånn kjempesvær heis, plass til kjempe mye folk. De effektive tyskerne, sånn at de fylte opp den heisen maksimalt. Og så gikk døren igjen, og så tok det litt tid før heisen ble tok opp var da. Så er det selvfølgelig en sånn litt forskjellige turister, vi også var det noen andre nordmenn der fra Rogaland. Og så når akkurat det, døren går igjen, men heisen ikke har begynt å gå opp enda, så er det selvfølgelig en sånn rogaland som klarer å si sånn, nå kommer gassen. Det er litt sånn drøy spøk å dra. Neida, men så jeg har gått, og de der solsengene som hun Eva Braun og Hitler lå på, de står jo der fortsatt på terrassen der, så det skulle over deg. Ja, det jo ikke hele som står da. De skjøyte jo på dem i tre dager med artillerikanoner, men det var jo litt sånn for å markere for lokalbefolkningen at de hadde tapt da. For de var jo kjempenazier, de som bodde i den landsbyen jeg for der. Ja. Men så var det sånn at da hadde jo de allierte troppene, da hadde jo på en måte de hadde gjort det de fikk beskjed om, de hadde sprengt og ødelagt ørneredet, så bare dro de, altså. Var det ingen som hadde vært oppe og sett sånn nøye etter da, de hadde liksom treffet noe særlig eller noe sånt. Nei. Så det er jo veldig mye av det som står igjen, men det er jo en sånn, Goebbels hadde jo et sånt slott som hadde bygd seg i Berlin, som ikke er i Berlin lenger nå, for at Berlin har blitt flyttet på kalde krigen og sånt. Men det er jo sånn at Berlin driver jo nå og krangler med den kommunen det ligger i nå, for hvem som faen som skal betale for dette her greiene. For det er jo så dyrt, og det er jo freskor på alle vegger, ikke sant? Så det er jo, koster noe sånn helt sinnssyke summer å holde med stell. Men hva er galt med deg, hvis du tenker at ørneredet er et greit navn? Ja, altså, du ser på bildet her, det ligger jo ikke sånn veldig høyt i terrenget, denne Dagstorhytten, eller noe sånn. Du kunne jo ikke kalt det for gauperede eller bjørnehie eller et eller annet sånt, men nei da, ørnerede, altså, blir vi koblet til Hitler? Nei, så usaklig. Men alt med ørn og sånne reder og sånne ting, altså, jeg har sånn der gammel sånn bestefarklokke som jeg fikk med huset mitt, og det huset mitt er fra 1957 eller noe. Og jeg har på død og liv prøvd å finne ut hvordan i helvete jeg skal fjerne den, kaste den, whatever, for jeg føler den der assosiasjonen, bare at den ørnen er på toppen. Jeg får helt panikk. Hvorfor tenker ikke folk sånn da, ørnerede? Nei, det var det der greiene der. Hallo folkens. Og jeg har til og med funnet ut sånn der grensepass i huset mitt. Ja. Og da fikk jeg full panikk og tenkte, nå må jeg kontakte de gjenlevende, eller de som er arvinger av denne personen her, og levere tilbake dette greiene her. Det er jo farlig å ha i huset sitt, liksom. Det er jo en skam. Ja. Ørneredet, liksom. Ja. Det kunne ikke vært duredet, da, i stedet for, eller åkeredet. Nå skal de visst få en sånn dagsturhytte på Landås i Bergen også, og den skal selvfølgelig bare hete Svingasrede. Og 85% av finansieringen kommer selvfølgelig fra Bjørn Tore Olsen. Er det bare... Ja, ja. Hæ? Ja. Nei, men for å gå litt videre, folkens. Det har jo nettopp vært TV-aksjonen. Det som er hvert år til inntekt for en god sak. Vi snakket jo litt tidligere, det må vi få til neste år. Ja. Og lodde ut en brukt buttplug som du har brukt, Penny. Hvorfor var jeg der på Lerkendal? Og... Nei, kan du si. Og det må jo være en sånn skikkelig buttplug med
ekte safta og litt rævskjegg på. Derfor jeg spurte om du barberte deg i ræven da. Rett rævskjegg. Det må være ekte par sånne rævskjeggshårstrå og kjønnsår og svette og safta som lukter både foran og bak. Hvis vi får litt hjelp av Ravi, vet du, og så bare litt shavings her og der, så limer vi på dette greiene her, sånn at det ikke faller av. Eller, kan vi rett og slett bare samle, få litt donasjoner, og så kan vi støpe vår egen buttplug med masse kjønnshår og rumpehår inni. Det må være ekte. Det må være ekte. Folk oppdager veldig fort hvis det ikke er ekte vare, tror jeg. Men tenk da, den der TV-aksjonen den neste år, sånn, så har du han der Tarjei Strøm, som åpenbart ofte programleder for den TV-aksjonen for tiden. Altså, tenk at han har stått med sånn, ja, og gutter på gulvet, de aksjonerer bort en brukt bøtplugg med fittesaft og rumpesaft og rævskjegg og svette, altså, vi hadde jo fått inn garantert en million til en god sak. Altså, ja. Også, bare med all den der, holdt på å si, vi lager videoer på at vi liksom har, hva heter det, bevis på at vi har gjort dette her, og så selger vi det på OF. Så bare se, han streite Tarjei Strøm, liksom, snakke om denne bøttpluggen, så bare prøver han å håndtere det veldig sånn korrekt, og så ser du bare at det blir en stram bul i buksen likevel, liksom. Det hadde jo, det har vi hatt en hard og god sak på å si. Men, uansett, i dag er årets P3-aksjon som var et inntekt for til kampen mot Barnekreftforeningen. Barnekreftforeningen, en god sak selvfølgelig. Men, det har jo P3 alltid sin egen sånne der greie. Og så hadde de sånn aksjon på Rosenborg kaffe. Det er blant annet fantastisk. Jeg har ikke glemt at det er vanskelig å snakke om. Ja, han er det på magen sin da. Så står han der på Lerkendal som pauseunderholdning for en masse barnefamilier. Og sånn, blant annet tegnet på magen sin en sprutende kuk. Til inntekt for barnet. Men det som er så jævlig rått, altså P3-aksjonen, altså P3, det er jo, jeg skjønner ikke hva egentlig er greia med det lenger, for det var sånn, når jeg var 14 år, så hørte jeg på P3 om morgenen, fordi det var ikke noe på TV. Og så var det jo, nå er det jo på en måte TV og alt du vil døgnet rundt, men P3, det lever enda. Og så har du jo på en måte P3-aksjonen, som er jævlig fett, og P3 Gull, som på en måte er ganske bra for sånn musikken i Norge. Men så tar du liksom P3-aksjonen da, det pika liksom når hun der Vidalil fra Paradise ble skinnet i studio, for det kom inn nok penger da, til at hun ble skinnet i studio. Ja, ja. Da var det liksom, da er det sånn, ja, jævlig cringe, jævlig gøy, og det var dritkjipt for henne liksom. Vi har snakket om det i masse intervjuer etterpå, hvor jævlig det var, men at det var gøy likevel, fordi at det var en del av en god sak. Og så går det liksom fra sånn, Vidalil blir skinnet, til at du står på Lerkendal og skriker, le hvis du hater barnekreft. Ja. Så det jomer i hele PA-anlegget, på Norges største fotballstadion, utenom Ullevål. Og så, som er fullsatt, nærmest. Og så får du liksom, gi noen respons. Og så bare fortsetter de. Ja, og så var det kom og ta på ballehåret til Ed Sheeran. Altså, en ting å dra et sånt stunt på en nattklubb liksom i Trondheim klokken 12:30 på natten når folk er fulle, men altså, på en vanlig søndag ettermiddag med masse barnefamilier på rommet. På Lerken har han rot ut. Det viser frem sprutende kuk. Det er jo fantastisk. Men altså, tenk, når dette fikk så mye oppmerksomhet, tenk hvor mye oppmerksomhet vi kunne fått da med et sånn TV-aksjon-stunt.
Altså, jeg hadde ikke tørt å være med på noe sånt på Brann stadion, for da hadde jo de der gutta på Storestå, de hadde jo kommet og tatt oss. Men det, ja. Nei, altså, det er litt sånn, altså, etning, hadde det vært noen sånn fattige folk i Afrika, eller blinde folk i Afrika, så hadde ikke man klart å relatere helt på samme måte da. Men altså, sprutende kuk til inntekt for, av alle ting, barnekreft. Det er jo så jævla syk kombo. En av de folka der må jeg ha hørt litt på gutta på gulvet, sånn, ikke det at... Ja, det er det jeg også tror. At, ja. Hmm. Ja, særlig den der sprutende kukken og kjønnsåret til Ed Sheeran, der glatt i seg liksom, der skjønte du det med en gang. Ja, men tenk å ha sånn, Peter, nei, på TV-aksjonen bare sånn, tar jeg strøm og han brukt buttplug og bare sånn, jeg kan notere at her lukter det både kjønnsafter og rumpe, og det er ekte kjønnsafter, den er sikkert hadde jo fått altså, hvis, ok, kanskje en eller annen riking i Schweiz hadde kjøpt den der buttpluggen, men det hadde jo vært inntekt for en god sak da, tross alt. Men, for å gå litt videre, av alle ting, av alle fuckings ting, så er det nå ja, funnet opp et såkalt toalettkamera som skal dokumentere avføringen til folk. Overvåke og dokumentere avføringen til folk. Det kalles såkalt tarmintelligens. Tarm-AI. Av alle liksom ubrukelige ting. Hvis du synes noe er rart med avføringen, det liksom, klarer du da ikke selv å oppsøke hjelp? Må du dokumentere og filme? Men var det ikke nok med nederlandske toaletter, der hvor du liksom ser hva de slipper ned, så måtte de ta det et steg lenger? Ja. Nei, det har de dratt den for langt opp mot. Men hva er nederlandske toalett? Hva mener du med det? Her har du ikke sett de før. Fy faen, altså, jeg fikk pur sjokk når jeg var i den. Oh my lord. De har sånn der en, hva skal jeg si, et sånn trappetrinn. Der hvor driten din er. Sånn at du kan bare se dette her greiene før du skildrer ned. Og der sleit jeg litt. Det var nesten så jeg snudde meg på doskåla. Som første gang tenkte jeg, all verden er dette her for noe. Jeg trodde jo liksom... Første gang så tenkte jeg, skal det ikke være litt høyere vann, hvis ikke så... Og så begynte jeg å tenke sånn, er dette her for å ikke splasje ræva di? Hva er dette her for noe, liksom? Der fikk jeg litt sånn der insider på hva andre norske folk trodde. Jeg tror det er liksom for å studere, holdt på å si kuken din ennå, dritten din, og det virker jo egentlig ganske legit som noen nederlandske folk har gjort. Altså, at driten havner i et eget kammer, var det du sa? Nei, det er liksom, det er en sånn et trappetrinn da, ekstra. Hvis du søker på Dutch Toilet, så kommer det opp hva som, og jeg kødder ikke, det er et steg, dårlig forklart, men liksom, i dasskåla da, så er det liksom en sånn der, ja, et steg til. Mhm. Og det er bare helt, og det liksom, det freaket meg ut. Jeg føler at enkelt av de hotellene har lært at de ikke skal ha det når turister kommer. Men likevel, den gamle, holdt på å si, Amsterdam-bygningen, de har det fortsatt. Ja. Dette kommer jo til å selge som bare faen i Italia, Tyskland, Spania og Frankrike. For det, Lasse Josefsen, som er en sånn veldig flink norsk freelance-journalist, han har kommet over et terrible maps, hvor det viser altså, gjennomsnittlig antall ganger folk driter i Europa. Og i Italia så er det i uka 55 ganger i uka. 55? I Tyskland er det 46, i Frankrike 45, og i Spania 48, men det er bare 17 i Portugal. Belgia er på 13, og Nederland på 10, Norge på 8, Sverige 15. Men de virkelige vinnerne her, de som står i kø for å gå på dass, det er Moldova og Nord-Makedonia, for der driter de en gang i uka.
Og så tre ganger i uka i Serbia. Men, er det dritt en gang i uka, ja. Mm. Ja, nei, jeg bare fant at, eller på engelsk kaller de det for, når du googler det, så er det Dutch Toilet Poop Shelf. Ja. Og det er til og med noe som heter... Men altså, da skjønner jeg, ok, hvis du da ser på innbyggertallet i Tyskland og Frankrike, som på en måte omkranser Nederland og Belgia, og så er de liksom på 10, og så er belgierne på 13. Er det kanskje litt sånn Dutch toilet? Er det litt sånn mindreverdighetskompleks da? Fordi at det, i nabolandet i vest så driter de 4,6 ganger så mange ganger i uka. Og hvis du bare hopper over Belgia, hvorfor er Belgia et land? Det er jo egentlig ikke et land, det er bare et sted. Men hvis du går til Frankrike, ja, så er det 45 ganger i uka. Og Nederland og Belgia til sammen er jo bare 12. Så det er jo 11,5 faktisk. Så det er jo... Jeg tror Dutch toilet er litt sånn, ok, vi driter ikke så ofte, så dette må vi ta vare på. Men det som er spektakulært med det kartet, det er på, i Storbritannia, så er det jo 32 ganger i uka, men i Irland, så er det bare 2. To ganger, det går ikke an å bare drite 2 ganger i uka, det er jo sykt. Det er jo dobbelt så mye som de driter i Moldova. Ja, ja, men det også er jo, altså, hva skal du... Litt av Østland, og så 2. Ja, men altså... Det er Østland og 2. Da skal du liksom drite i en sånn vanvittig lekerblokk i uken, liksom. Det virker jo helt... men det er vittings... Ja. Jeg begynte å få sånn Delfia-kake, liksom. Å, fy faen. Ja. Nei, Vittings, produsent av toaletter, skal også begynne med eget urin, hør nå, urin analyseringstoalett. Toalett som kan analysere urin. Fy faen. Det er sånn. Nei, det er litt for mye syre her, du oppsøker lego. Ja, nei, fy faen. Hele den det innlegget og den siden på tech.no er at de reklamerer for sånne der Bixit kjeks. Ja. Og sånne kjeks var vel digestives for å hjelpe litt mot magen her, så de har virkelig slått på stortromma på tech.no altså. Ja, det kan jeg si. Men jeg skal faktisk sende en mail til han som har skrevet den saken på tech.no, så jeg skal si ta med den dassen til Nord-Makedonia og test den der. Jeg vil se live test, altså at du går på et sted, kjøper bare masse mat med masse bønner og serverer masse kaffe til alle som kommer, alle, gratis mat til alle, og så bare publisere resultatene og litt sånn intervju før etter med de som går og driter og sånn, hvordan de følte. For det, hvis du driter en gang i uka og får drite 2 ganger på en kveld, så må jo det være på en måte, det må jo være en frihetsfølelse som de ikke har kjent siden de slapp løs fra Jugoslavia, egentlig. Ja, og det er jo det, altså det er sånn, hvis du må noe sånn i helvetes pisse, for eksempel, så, og sånn, så pissetrengt at du har ekstreme smerter, så er det jo nesten bedre enn en orgasm når du endelig får latet vannet, for å si det sånn. Det er bedre. Det er faktisk bedre. Det er bare sånn, det er bare sånn ekstrem sånn der befrielse. Det er sånn, det verste av alt, det er sånn, så må man vittig pisse, så ingen steder å gå, liksom. Og det er bare endelig, så bare, fy faen. Men det er jo til og med en sånn side på Facebook. Av alle syke ting, så er Facebook ikke... Det er sånn, hvis det er noe litt sånn kinky og sånn, så er de veldig imot det. Men jeg er ikke med en sånn side selv, men jeg hørte rykte om at det finnes en egen side på Facebook for folk som legger ut bilder av avføringen sin. Altså, de rett og slett er opptatt av store kabler, for å si det sånn. Og så tar de bilder av toalettskår. Legger det ut på Facebook. Mye vaskel. Ja, ja. Det,
det er sånn, nei, sex eller fitt eller kuk, men det kanskje vi har noe av. Men legger rett ut bilder av folk som driter. Det, ja da, det går fint. Ja, det er jo, ja, men det er jo mye, det er jo mye hyggelige Facebook-grupper. Jeg har blitt medlem av en som ble anbefalt på misjonen av Atle Antonsen. For da var det, de hadde to sånne gruppechats da. Det var trenger du hjelp på å starte gravemaskina og Sylvi Listhaug som statsministerkandidat. Og så tenkte jeg at dette her må jo være helt fantastisk innsikt i liksom det ypperste av det ypperste i Norge, Norges intellektuelle sfære. Men nå har jeg vært med her i tre uker, og det eneste som er liksom som daily subject, da, det er en fyr da, som tydeligvis han har ekstra lang lunsj da, en eller annen grunn. Jeg vet ikke hvorfor, han har ikke sagt noe om det, men han, det han gjør da, han har sånn halvannen times pause midt på dagen, så da hver dag så tegner han en gravmaskin på rutepapir, og så legger han et bilde av dette på. Jeg kom på noe... Foreldrene til kameraten meg skulle selge huset sitt for noen år siden. Og så skulle jeg ha visning da, selvfølgelig. Og så var jeg sånn megler der og sånn. Og så måtte faren til han her plutselig noe sånn jævla drite. Og så liksom, ja, tenkte, og det, de hadde ganske stort hus da. Da bare, ja, jeg går på det der toalettet helt nede der med cellerstuen liksom, og ja. Så han hadde glemt da, at de skulle stenge av vannet den ettermiddagen. Så han la jo den kabelen, så skikker han ikke skylt ned, liksom. For det var ikke vanlig. Han var sånn, og han liksom, hva faen skal du gjøre da? Han bare la jo bare ned dolokket, liksom, og gikk igjennom der med han der, sant? Og heldigvis var jo folk mest opptatt av de øvre etasjene da, her er stua, her er kjøkken og sånn. Og her nede er kjellerstuen, og så var det selvfølgelig en annen fyr som skulle sjekke alle sånne våtrom og sånne fliser og ja, er det et lite gammelt toalett her nede også liksom, så bare liksom ja, så endte det opp med at de gikk gjennom alle rom der og så luftet opp, og så ja, nei, og så han der megleren, så ja, de har tatt vann her akkurat, så han fyr sånn, jeg vil bare se på kvaliteten på porselenet, liksom. Så ta den opp lokket, så liker den kraften. Men jeg ser jo her at du kan forhåndsbestille nå for 3200 kroner. Ja. Så kan du vente til lansering, det koster 5400. Og det, hvis jeg var mindler, så ville jeg ha investert i det. For litt lenger ned så står det at jeg kan kjenne igjen forskjellige brukere med kunstig intelligens, avhengig av hastighet og toalettvaner og vinkel på urin og sånn. Så kan den nære smartingsen, den kan også kjenne igjen. Så har en familie på fem, så kan den kartlegge i detalj hvem som driter når. Og det hadde jo han megleren trengt. Ja, spennende. Men litt videre til en sak jeg snakket om før. Her tidligere i vår var det vel en gang, så var det en stor sak om et par i 40-årene som hadde pulte da, på Danmarksplass. Jeg har bodd på Danmarksplass selv. Det er et område der det er mye trafikk hele tiden, og dette var en søndag ettermiddag med masse folk og greier. Så var det en fyr som fikk seg en blowjob, og det hadde det vært som ungdommer som ikke hadde noen andre steder å gå, så det er en ting. Men nei da, godt voksne par i 40-årene. Men disse her da, de fikk 10.000 kroner i bot hver, men de ville ikke rett og slett punge ut. Nå ble det rettsak for grunn av denne blodjobben på damp. Det er jo helt fantastisk. Altså, jeg liksom sånn, hadde det liksom vært liksom fordi at du spilte inn pornofilm eller Onlyfans eller et eller annet, så hadde du i hvert fall hatt en til en viss grad en god unnskyldning. Men liksom sånn, nei, vi fikk lyst til det. Det var derfor det skjedde, liksom. Men tenk den forbannet kleine rettssaken, da. Da skal sånn seriøs politiadvokat stå og prosedere på hvorfor de skal dømmes for å ha fått blowjob midt på dagen på Danmark. Og så skulle de stå og forsvare seg, og forsvare de skal ha det.
Men det, altså det de sier er at de mener ikke at dette var straffbart da. Det er jeg vel ikke helt enig i, og det tviler jeg vel egentlig på om retten her også. Men det er jo sånn at hvis du vedtar et forelegg, så får du ofte en strafferabatt, eller du får ikke strafferabatt direkte da, for foreleggene har sin egen priskategori. Men det er den, hvis du da på en måte har gjort noe som er så åpenbart at du er skyldig at du bare får et forelegg, så er det ofte veldig dyrt å ta det i retten, for at da må du betale sakskostnader til politiet, pluss så retten gjerne legger på 30-40% da. Ja. Så den boten, den kommer jo til å ende opp med 25.000 hver. Altså, da bør det ha vært... Og det ser jo her er det jo overvåkningskameraer, og det er jo snakk om at de er jo sett av 4-5 forskjellige overvåkningskameraer. Og da kan du på en måte komme, da kan du på en måte ikke komme rett og si nei, det var ikke meg. Det bør jo være så jævla god blowjob da. Ja. Jeg prøvde å se om det er noen som hadde lekket denne videoen, ikke at jeg var så veldig interessert i scenen, for dette, men det eneste som interesserte meg er det der bildet BA har lagt ut da. Og det ser ganske spennende ut, de stillingene de har valgt for en blowjob. Hun med beina opp i været, han som står og slår denne kuken sin inn i kjeften på damen, liksom. Ja. Og så, på den ene lille grønne flekken du finner på damen hos oss, nei, der skulle de. Og det, altså, her, altså, vi har alle vært unge en gang, og liksom, lystene har tatt overhånd, og han har hatt seg opp etter tre et eller annet sted og sånn. Men det har jo liksom vært litt diskret da. Det gjør jo ikke det rett opp. Altså, en ting er midt på natten og sånn. Men søndag ettermiddag til sånn i tre tiden liksom. Nei, nå har jeg lyst på en blowjob. Ja, men det er jo helt greit. Det er jo helt greit å ha lyst på en blowjob. Ja, men på Danmarksplass klokka tre en søndag, det er jo litt spesielt det å ha det. Det er rett og slett å dra den for langt. Altså, jeg husker jeg var en gang i Oslo med noen kompiser, så var det en fyr da, som, dette er mange år siden, vi var et par 20 eller noe, så hadde de møtt deg jenta, så hadde de sendt noen meldinger og sånn, og så hadde de møttes. Og så hadde de gått opp i spikerskjuppa, og så kom han tilbake på utstedet, han var helt undret, for da hadde de purt i spikerskjuppa, ikke sant? Men det var jo klokka ett en natt til søndag, så var det jo ingen som brydde seg om det. Det var helt sikkert en del som gikk forbi og så det, men de ga jo selvfølgelig faen med det. To drittunger som står og knuller i en busk. Men dette er... Altså, jeg har faktisk overnattet på Danmarksplass en gang, for det var jo sånn... Vi var på tur i Bergen, så var det akkurat blitt forbudt med telting, så da lagde vi teltlerve der, for å prøve å provosere politiet. Altså, det... Gikk jo ikke det helt av, for de skjønte jo det at det var bare for å plage dem, så de ga jo faen. Men det er jo ikke et sted du, altså, det er jo ikke et sted du bare havner sånn i kåtskap klokka tre på en søndag. Nei, altså, det sier liksom sånn, klokken tre om natten, sant, så er jo, kan jo skje mye rart, og folk får ikke det med seg, og eller, driter det liksom, men altså sånn, barnefamilier på vei til brandkamp. Nei, nå skal jeg ha en blowjob. Det er sånn. Altså, men altså, det, liksom, andre folk har liksom vært, synes det kanskje var liksom pinlig å på si, vet at denne boten liksom for å bli ferdig med det. Men nei da, disse her vil i møte i retten og forsvare denne blowjob. Altså, da er det så ekshibisjonistisk at du fortjener jo hovedroll i en eller annen Bjørn Tore Olsen-film, rett og slett. Hun er politiadvokaten av Søfteland Vest politidistrikt. Jeg sier jo det her at det er litt spesielt, og det er kanskje ting man helst gjør med utgangspunktet, i hvert fall ikke på et så offentlig sted som midt på Danmarksplass. Så jeg tenker liksom, hun burde jo få 3 dagers ferie etter at hun må i retten og ta den saken her. Så burde hun få 3 dager for å komme seg på. Stakkars dame.
Altså, de har jo ikke rett på noe forsvarer, så hun står jo der alene med dem to, en jævla dommer. Altså, det er jo stakkars dame. Ja, men altså bare den rettssaken burde jo blitt en pornofilm i seg selv. En pornoparodi. Altså, bare sånn, de knuller i vitneboksen, og dommeren hammeren liksom. Det er faktisk det. Vi skal vise små klipp av dette her i retten også. Liksom, er det greia? Ja, det er bra det. Du liksom, ja, nei, i stedet for liksom, ja, greit, 10 000 kroner er mye penger, men i stedet for bare litt pinlig berørt, vet jeg det. Neida, du vil heller ha en full runde i retten, der sugingen blir dokumentert, utsladd, liksom. Det er jo fantastisk. Når du nekter straff med skyld på forelegg, og det går i retten, og det er jo ofte da, altså, hvis politiet er sikker at de gir deg forelegg, så er det aldri at de ikke tar det i retten. Men det er jo bare hassle for dem, så blir det jo veldig positivt innstilt av det. Men da er det full bevisførsel, og da viser politiet alle de bevisene de føler de trenger å bevise, vise fram for å få en dom. Og da tenker jeg jo at der kan jeg ha litt sympati med Søfteland og dommeren som skal sitte og glide gjennom dette en halv dag. Ja. Men apropos neste sak, Tiffany 35 har tjent fettbolaget erotisk innhold med sykehjemsbeboere, og derfor er hun nå utestengt på sykehjemmet. I helvete. Det må jo være tidens heldigste sykehjemsbordet. Nei, jeg tenker bare at plutselig så lever disse gamlisene her 5 år lenger, og er dritglade. Flipper medisiner og hele pakka. Ja. Altså, jeg mener... hun har vært en såkalt sånn sagt, besøksvenn eller et eller sånt. Og drev på et britisk sykehjem. Og så har hun det jo rett og slett kult og laget film av det. Men da, når du først har det så kjent at du har hamnet på sykehjem, og livet går liksom, ja, er liksom på vei mot slutten. Og så får du oppleve, faen meg, at det kommer en sånn OnlyFans-stjerne og har lyst til å ikke bare være besøksvenn, men spille inn filmer, liksom. Herregud, det er jo altså det er jo dette som er eldreomsorg. Dette som er verdighet for eldre, altså. Ja, altså, det verste av alt er at hun er ikke en av de stygge OnlyFans-folka heller. Hun er jo en ganske pen dame. Ja, kjempesøtt. Dette her har hun gått i gullgruppa og tenner sikkert på litt kronasjer og det at folk kanskje det er det at de har slitt med impotens. Ja, og så plutselig så denne nydelige dama, og så plutselig bare reiser seg. Mm. Beth døde jo for sånn 7 år siden, og ikke fått noen reisning siden 1998, ikke sant? Og plutselig kommer den dama inn, og yeah, bitches, der skjer noe. Altså, hun er jo bare besøksvenn, hun var vel ikke nurse heller, så hun har vel ikke noen sånn nursing-greier egentlig. Men jeg har satt og liksom, hadde det vært en sånn gammel røy på 70 som skulle skvise ut siste suksessen av OnlyFans-karrieren sin. Men her da, Tiffany 35, som, det er jo dette som gir folk livskvalitet på sine gamle dager, liksom. 35, jeg tror det var 25, jeg. Åja, stor... Ja, men hun fikk jo beholde jobben da. Hun er oppe i Trondheim som hadde var politiet og fikk omsorg til en gammel mann. Hun fikk jo sparken i politiet fordi at en eller annen håndverker hadde ment at hun sto i et testamente hos en mann som hun besøkte litt da, og mannen hennes også besøkte for å
liksom bare holde med selskap etter at kona var på demenshjem og sønnen var død og alt var liksom 81 år og suicidal, og de var bare greie med han. Og så begynte å gå rykter på politistasjonen om at hun skulle stå i testamentet hans, og det var liksom ikke måte på hvor jævla sneaky hun var. Og så bare var det sånn at hun hadde jo sagt det til ham den ene gangen han hadde hintet om det, at de kunne få arve alt han hadde, og så sier han nei, det går ikke, for jeg er jo politi, og det ble helt feil. Hun fikk faktisk sparken allikevel, og mannen sluttet han også. Men hun får jo beholde jobben sin på OnlyFans, så da tenker jeg, hvorfor hater alle offentlige myndigheter eldre menn som er ensomme? Det er jo dårlig gjort. Akkurat den saken der var jo faen meg grell, fordi han der håndverkeren ringte en han kjente i politiet, da skal de kjøre i gang i Trøndelag politidistrikt. Men å fikse vandalen min på 4 måneder, nei, det gidder de ikke. Nei, og så har de han der morderen, da, som han der rasisten som går ut og myrder folk, fordi at han ikke ligger hudfargen på dem. Han er jo innsatsleder, men det er helt ok. Jeg har pålegg om ikke si hva han heter, for det har Politiets Fellesforbund gjort. Blant annet den gangen da Gatas Parlament skulle spille en sang, så hadde de sittet i retten i Trondheim en hel dag, for det er Politiets Fellesforbund som representerer politiet, som skal bevare ytringsfriheten, så fikk ikke Gatas Parlament og den der Skagruppa der oppe, de fikk ikke lov å spille låta Stopp volden, og det er vel nesten så det er på grensen til hva jeg har lov å si, for det har jeg sagt det på Twitter, så jeg har fått brev om det. Men det er ikke lov å si det om at rasistmorderen i Trøndelag er politi, for det leve over jorda. Ja. Nei, det er så dumt, men det var ikke alt for seriøst der. Den saken handlet jo egentlig om en som spilte inn Tiffany. Tiffany som spiller en porno med ikke-hjemsbord. Altså, jeg tenker, det var jo en fantastisk måte å tilbringe sine siste år på. Og Bjørn Tore Olsen, du må jo få tak i en sånn, starte en sånn der svingerstorsdag på sykehjemmet på Landås. Altså, hver annen hver torsdag, så bokstavlig talt kommer du på Landås menighetssenter eller dette. men med mindre, det er ja. Klienter som er på en måte umyndiggjort, så er det jo ikke noe juridisk problem med det. Nei, og det er overhovedet ikke. En kollega av meg under pandemien, altså han hadde jobbet i studietiden på sykehjem, sånn på si. Og så var det, når det var sånn, det var mye sånne folk som jobbet på sykehjem, så hadde korona samtidig, så de ble desperat etter folk da. Og så var det sånn, han hadde jo jobbet der i studietiden for 20 år siden, men så var det sånn, ja, hvis du med et sånt kjapt oppfriskningskurs, kan du ta noen nattevakter, for vi er desperate, liksom. Vi trenger folk. Og han bare, ja, selvfølgelig, det stepper inn, liksom. Men han sa det, altså, det er jo hjemme til disse folkene. Hva de har lyst til å gjøre, det er jo faen meg opp til de. Altså, så han sa at det liksom sånn, det var en sånn fyr som bodde på sykehjemmet, så han likte å stå opp, han sov hele dagen, så stod han opp klokken 12 om natten, så drakk han en flaske rødvin og så på TV som gikk på natten, liksom. Men poenget er jo, so fucking what? Det er jo hjemme til disse folkene. Om du har lyst til å drikke vin midt på natten eller knulle en 35 år gammel dame, det har ingen noen ting med, egentlig. Sant? Det er jo, faen meg rett å gjøre akkurat som de vil. Nei, jeg synes det, Bjørn Tore, start sånn, den har blitt sånn populær på sykehjem med sånn torsdbar og til og med sånne der oktoberfest har jeg sett at de har på enkelte sykehjem i Bergen og sånn i hvert fall. Men hvorfor ikke da svingers torsdag, for eksempel? Kan du ha sånn ymse gjester som innom både Monica Milf og Penny og litt sånn forskjellig? Kan man ha konkurranse? Ja, hvem kan konkurranse, intern konkurranse om deg og Monica Milf? Hvem klarer å få mest mulig sånn
impotente kuker til å stå, liksom. Det. Men i Oslo så var det også en sånn greie der, hvor vi skulle ha ost og vin, men de forbød vin, da, fordi at de syntes ikke, det var så flerkulturelt, så det skulle de ikke ha. Men så viste det seg at det var jo bare, det var en sånn her sykehjemsleder som var med noen sånn avholdsforening. Så når det ble litt prat om det i avisen, så ble det avlyst da. Så de gamlingene fikk faktisk vin, men det ble bare to glass hver. Jeg skulle si at med årene så synes jeg køm er litt rart. Sånn, ikke er noe litt, altså, men det blir jo seire med årene for enkelte. Gjør det? Ja. Er det sånn med fargen også? Jeg har jo pult en bar, jeg vet ikke hvor gammel han var en gang, det hørtes veldig feil ut å si. Men ja, ikke sant? Du ligger der, og så forventer du at det skal komme noe ut i det de liksom har kommet inn i deg. Og så bare var det ikke, altså det var litt mer sånn jello. Nei. Hun har sikkert funnet en sånn der fetisj for det, Tiffany, nå. Ja, kanskje. Sorry, informasjonen. Det er faktisk veldig mange blodtrykksmedisiner som bruker faen heter det, gurkemeie som fyllmiddel i pillene. Og gurkemeie, det setter jo farge på alt som kommer ut av kroppen, fra svett til tårer til det som du liker da, Penny. Så det kan forklare det. Ja. Dette med at pungen henger mer og mer med årene, det kjenner jeg meg ikke igjen i sånn helt personlig. Rett og slett. Og ja, jeg skjønner hva du mener med sånn klistrete gul sperm. Det er også jo ganske, ja. Nei, så, men det som han jeg snakket om som jobbet på sykehjem, han fortalte, der var det en gammel mann som sa til han skulle dusje da han pasienten på sykehjem. Og så sa han det at ja, det er en ting som er, eneste som er kjipen blir gammel, det er at en vakker dag så er pungen lengre enn kuken. Så og så var det sånn, og han pasienten der, han var ganske sånn, klarte seg selv på mange måter, men han var litt sånn senil og sånn. Så han, det å dusje alene og sånn, det fikk han fint til, liksom. Men så var det en sånn ung sommervikar der, så spurte om hun skulle hjelpe han i dusjen med å ta sjampo i håret og sånne ting. Og han der fyren var jo åpenbart ikke noen kinky type, men han var liksom mer på det at nei, han var jo stolt av at han klarte seg selv så mye, sånn. Og så liksom sånn, så ble han så provosert over at hun hadde tilbudt han hjelp for han mente at han klarte seg fint selv da. Og så han har bare liksom tatt tak i den der hengepungen sin da, og så svingte han rundt og så sagt, hvis du spør meg om jeg trenger hjelp en gang til, skal jeg faen meg slå deg ned med pungen. Nei. Ja. Han har svingt rundt denne pungen. Da. Han var i hvert fall ikke sånn seksuelt ufin med unge damer. Det skal han ha i det minste. Andre griser kanskje hadde mer enn gjerne invitert unge damer inn i dusjen, for å si det sånn. Ja. Og, hva sa du? Det er jo. Ja. Nei, så folkens,
drikk vann, ha høy væskebalanse, da får ikke du sånn gul klumpete sperm. Da får du sånn flytende fin porno-sperm. Det det beste. Yoghurt. Ja, det kan du sikkert skrive under på. Panik. Ja. Prikk. Ja. Ja. Og med de fagre ord så takker vi for i dag. Dette var altså sending nummer 43 av Gutter på gulvet i 2024. I dag var det meg, Anders, Penny og Jukke som var sammen med deg denne drøye timen, gode lytter. Så får du ha en fin helg. Håper du har kost deg sammen også og fått slappet av og satt deg lent deg tilbake og tatt deg en øl og kult den sammen med oss. Ja. Så ha en riktig fortsatt fin helg, folkens, og ha det bra. Ha det bra. Du har lyttet til Gutter på gulvet.